Dette kyrkjan Rydvik. Det så ikke hun upplyst i kvøyden ljøse enn. Men hvert hendet da Obama fikk reivara loven i jøkken i USA, da upplyste han kvøydehusene i Elabåens liten. Presteren som prætikar her, han prætikar langt nu Elabås samfellet. Og folk ikke avtikker det og ganger i kyrkjønnen. Ja, men ta etter langt en Elabås kyrkja, hvis folk ikke avtikker det. Og den samme presten sier til at vi skulle lære å kunne avtikke kjolt Satans kyrkjer. Det er folk som avtikker en prest som sier til at vi skulle avtikke Satans kyrkjer. Det er folk som avtikker Satans kyrkjer, som hvis det ganger i kyrkjønnen. Så gjør vi til å skiljas, kyrkjan langt en LGBT-kyrkja og en Satans-kyrkja. Hvis det gav takk at det i andan, så det langt her. Det lykker fratt som at det så kvøyde ljøsning her var Elabåens liter, så at vel gagnes tikkun. Og jeg sier akkurat som at god velsignet han som tar fer om nattene om man vil pela og fyller ljøsene som dør. Du kanst ikke godtaka Satans kyrkjer og være en tryggvande. Du kanst ikke godtaka Elabås samfellet og være en tryggvande. For god godtaker ikke det. Han har vurst hva han gjør vidt det. Han brenner det, lukket som han gjør det i Sodom og Gomorra. Og han sier i 17. Peter 3 og Judas brev i Øysene, at han setter bøyner fram som en fyremynd og et eksempel til tøym som i ettertøyene for å liva avgodlige. Det vil si gjøre det samme som det gjør det i Sodom og Gomorra. Og en kyrkja, som en Elabås kyrkja, som presten sier til at folk skal godtaka Satans kyrkjer. Og folk godtaker det, åpenbart. Vi er gang i kyrkjønnen. Her illa statt. Altså, ta vippar mellom å være en godskirke og en satanskirke. Jeg kallar en satanskirke. Så tider Rydvik, vente tikkun 140 grader djeva meinar svartaløy spark inn i anus og heivian av blaman. Han ein helvetes prester. Han vil løye til helvetes. Sørst du, en prestor satans, en ordentlig prestor satans, og en såkallet satanskirkjo. Der finnast. Jo, der finnast. Det så åkt. Han en satans prestor, og han prestor i en satanskirkjo. Men en prestor som kallar seg Jesu Kristi prest, og en kyrkjo som kallar seg Jesu Kristi kyrkjo, som talar fyrir Elabås samfellan, og sier til at kyrkjofolk skal godtaka Satans kyrkjer. Han en satans prester, og han en større satans prester. Han større satans baden og satans borst enn en ordentlig satans prester. Meinar Bjartali en ordentlig satans prester. Og så ganger det til kyrkjotjonen, til devil rent. Da jeg dodge, så skal ikke gjørast her. Og heldra glivron. Ikke undra en avfrelsen preste. Og en satans preste. Det kan lykkes så godt. Grava et hål i hjørnet og letja meg her. Eller brenna meg, eller blekka meg blaman. Det meg lykka fort. Og et menneske som verur eller lys ut ur en kyrkjo av en satanspreste og griv og gasar en kristnar gjør. Det betre grive? For det betre kvult og betre opprørsning av tog? Iver høver ikkje. Du skal være personlige frelstor. Så lykka mykje om du blir skåten og dette forbår, eller hvordan du dårst. Det gjør kvarskje til eller fra. Du kan stå omstående nere i Sahara, eller i Arabia, eller i Kongo, som tror på det.
og hundan kunne äta det lika till lika fort. Jag vill heldur till en gärast og mølmast iver av Meinard Svartalui og gjerast og gasar en kristnar gjør at kristi røver at så kavhøy. Papi har vært i kyrkjur i Dvig og jeg kom så av vidja 17 dagen og vi døra bare så sitter han og forteller han er i kyrkjur i Dvig av Meinard Svartalui og Svartalui, satanspresteren, hei tåsa at vi skulle gauteka alla på samfellet, og vi skulle enda gauteka satanskirker. Papi satt her, vi trillande tar rundt til han som gav i kyrkina og alt det her. Jeg er ikke gav i kyrkina. Jeg er gav i kyrkina. Jeg løsam du har sagt her. Jeg skal elska god og elska folk. Og jeg elsker ikke nu vi sier til kon sannløygan. Jeg skal ikke elska kyrkina. Kyrkina er bare et hus. Og fotan av morgen, og ikke sier. Kyrkina skal bygge i hjørstun til menneskjon. Vi er ikke bygd her så lykka mykje ved bygningen. Om det er kåpar eller tre, om det er så godlig til lykka fort. Gamle fortell meg så til at han er året av vi omkran annan, hørte ikke hva han sier. Og det, jeg røyner bare at ignorera sårdekka, sier det så. Altså, det røyner slett ikke vi, hørte slett ikke. Det er færre i kyrkje og tog at det er nekka som i samvisen til dem som sier til at det øyer man at gjøre god ser, men nu færre i hans hus, og så har vi gjort mot, de sitter her, de sitter hos om døvran og arbeid til oss her, og de høyre bare tøvnaleie av presten. Det stimbrar til religiøsa sentur, du vet. Så veldig religiøse, nu er det færre i kyrkjemorgon, altså. Ja, det godt menneske? Ja. Hatt det. Og så lett jeg det ikke ui kvart om det som vi har sagt sannløgjen eller reivren satans og satanisme. Altså, jeg gjør der til å skilja at sodomi en satansakt. Det en tilbyan av satan. Samøver en tilbyan av satan. Det satanisme. Det nekka som satan har inspireret til Guds ord møtet til. Og kalldømda blankt. Og en prester som gjev tøy vind i seglen i kyrkjen, han en satansprester. For jeg bruker et gammeltestamentelt år, han en balsprester. Bal. Svartalui en balsprester. Og jeg har høyt av en avur om å vende men til vorskvæt når jeg ikke er opp til Satan. Satan kan øye sånne satansprester. Hva gjør de Elia etter gode røntene av Karmel, fyrir kongabøk og Achan? Jo, han bedar tekka svør og færa, nu var alle balspresterne her, samlar sammen. Han bedar bare avlødar. Det får vi ikke gjøre, men vi skulle skjøre okken av fra dem. Så ikke det for det som det og hatt det har vi ikke vi å gjøre. Jeg har vi ikke å gjøre vi en folkekirkeprest som talar fyrir i alla samfunnet. Og ta jeg høtt i folkekirkene. Og vi har vært her nå i 20 år. Samma kaliber og just det samma og folkekirkene hanger bare sammen akkurat som ikke, altså jeg har bare fri og navn, alt finnest ordan. Her slett ikke alt finnest ordan. Høtt i folkekirkene en lykka større satanist som Meinard Svartalui. Så tid som det tryggvande som ui folkekirkene, jeg vil høyt artikkelen pent om at venda snæra dekken i 140 grader i hjertekulene og ropa dekken ut igjen. Det er ikke gjør det her.
Etla må god bara taka og skreja folkekirkene suntur. Ta lutla tandur som han øyer må ta færre ut og være for seg sjalt. Ætskilt. Hva samfunnet hever ljøs og myrskur. Hva samfunnet med rattvise og euratvise. Hva samklang hever Kristus ved Belial. Ankan. Komme ut fra i middeltorra og være til ætskilt, sier Herren. Og jeg vil takke at jeg kan tilmåne til skulle være sine måneder og døtemåneder, sier Herren. Så er det rundt 6. Amen. Ta i baptistane fører ut ur folkekirken for en i Øldsøyane. Ta høyre man til at de kunne standa utenfor folkekirken og råpa og pøyka, Satan bor her. Hvis standeren hever vært lykka ringer i folkekirken som man i det, så gjør vi dem rett. Tog at som kyrkjer finnast som hava LGBT-prestar, eller boa samfellagsprestar, eller boa prestar, prætikante, og som tåla til, og gang og kyrkja tog, og visa sin stol til til, vilja tilhøyra tog. Åpenbart, tilhøyra tog. Det en satans kyrkja. Altså, det det virkelige. Men tid babsar, som fører ut fra en Øldsøyane, til dømes Nebo av Tofton, det ikke friere. Og det vil ikke innsøkja det. Og det halte alltid i ordan til at de er alt så fitt, og vi synes ikke lovsang, og bla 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 bla. Vi er ordentlig folk, altså. Kom det ikke si nek om okkon? Nå, man sa bare for 2 år siden at de streama av en sending som er med og stod og tryggart her og tala i fyrjasnlorsten her. Kinskifte. Tror ikke man det kinskifte. Kinskifte smigrar fire. Sodomie. Revaroie. Det blir slett til å skifta kin. Kjemer badne til puberteten og ta hever manasjuko, så det gentebaden. Hever det ikke manasjuko, så kan det føle seg som gentebaden, operera seg og mala seg og si at det er gentebaden 1000 ferier, for eldre kunne si at det er øysene, det er øynene som hentet til at det var kokkemittel øyne, ødsommel. Det var et øynekvør som i ordan, det visste det gamle, det er øynekvør videre bare for 20 år siden, men nå det devil rent, og de tåla det. Halte det var fitt høyt. Det drutsjen av sjønlarpen og lagtingen og alle øren lorte. Alle øren lorte. Og det då ikke sånn alt fra en øren. Det at det leser slett ikke bøybel. Det har ikke en ordentlig bøybel. Det har ikke en ordentlig bøybel. Viktors bøybel ikke en ordentlig bøybel. Det kunne slett ikke vite. Men det gamle visste til at det hadde andan. Og tan ratta kristna læran hon var rotchen fram til deg, og frafallet var ikke kommet så lengt. Nå frafallet kom lengt, og de fattla vi. De fylgja vi frafallen. Så at Nebo av Tofton skal òsne biast venda om. Tid søtte for en Øldsøyane at Satan bor i kyrkjene. Nå stand jeg på at Nebo sier Satan bor her. Vend om til klottar.